se hvordan vi kan lage et enkelt hus i SketchUp. Nå har jeg en masse verktøy jeg kan bruke på siden her. Og det jeg skal bruke når jeg skal lage det her huset, det er at jeg skal bruke det som vi kaller for rektangelverktøy her. Trykker jeg på den, så får jeg fram noen alternativer. Da velger jeg den første her, som heter rektangel. Trykk på den. Og så tegner jeg et rektangel på den her flata her. Trykker jeg bare et sted på skjermen, trekker ut, trekker bakover. Når jeg slipper nå, så har jeg fått laget et enkelt rektangel. Nå skal jeg først lage dette her om til en boks, og da må jeg trekke det her rektanglet opp. Da skal jeg bruke et annet verktøy, som heter for push and pull. Så en boks med en pil over. Trykker jeg på den, så trykker jeg på rektanglet, og ser dere at den blir prikket og sånn her, da er den markert. Da kan jeg holde inne musknappen, og så trekker jeg den oppover, så kan jeg lage en boks. Sånn. Så vi har gjerne hatt litt tak på huset her. Sånn. Da går jeg på blyanten her, på linje. Når dere ser at hvis jeg fører den her blyanten bortover linje her, så vil den til slutt bli blå. Da har den finnet midtpunktet. Trekker jeg en linje bakover, så vil den finne midtpunktet bakerst også. Der vil vi ha linje. Så trykker jeg der, da har jeg fått en linje som går fra midten fremme til midten bak. Hvis jeg nå går helt nederst her, så har jeg noen muligheter i forhold til hvordan jeg kan flytte på tegnområdet. Trykker jeg på Orbit, så kan jeg rotere rundt her. Jeg flytter rundt, sånn her. Kan jeg for eksempel flytte brukerforstørrelsesglasset her. Kan jeg forstørre inn, da trekker jeg bare oppover. Skal jeg forstørre ut, så trekker jeg nedover. Så skal jeg prøve å løfte taket her. Og da går jeg på krysset. Det finner du her nede. Det er på Move. Flytte verktøyet. Trykker på den. Trykker på den øverste her. Og så går jeg på linje her. Markerer den. Når den er blå, så betyr det at den, da kan jeg flytte på den. Så det er kun det blå du kan flytte på. Hvis jeg markerer over her, så vil jeg se at et annet område blir blått, da flytter jeg på det. Det er den linjen her jeg vil bevege på nå. Jeg vil løfte den opp. Prøv å løfte den opp. Og nå står den på blue axis. Når den står på blue axis, altså den blå aksen, så flytter jeg den rett oppover. Nå har jeg tegnet et veldig enkelt hus i SketchUp. Hvis jeg vil ha noen faste mål på dette huset, så kan jeg også gjøre det. Skal vi bruke handa, skal vi flytte oss litt lenger bort, så skal vi tegne et nytt hus. Går jeg tilbake igjen til rektanglet. Tegner et rektangel her. Så si at jeg vil ha huset mitt 5x4 meter. Nå ser dere nederst i den ruta vi kan skrive i at det står 3,51 meter, 9 meter. Hvis jeg nå skriver 5,4, trykker Enter, så blir lengden og bredden på huset 5 og 4 meter. Ser litt på det her. Så. Og så vil jeg at høyden på huset mitt skal være 3 meter. Ok, da går jeg på push and pull.
trekker jeg opp. Nå står den på 0,82 meter. Jeg slipper bare. Trykker på 3. Trykker på enter. Da ble det her litt stort, så jeg zoomer litt ut. Sånn. Så vil jeg tegne taket. Går jeg på linje. Finner midtpunktet der. Trekker linje bakover. Finner midtpunktet der. Så går jeg på krysset. Sørger for at linje er blå. Og så flytter jeg den opp langs den blå aksen. Og jeg vil ha den 1,5 meter opp. Og da er det viktig at jeg bruker punktum når jeg skal bruke desimaltall her. 1,5. Altså med punktum. Og så enter. Jeg kan også skrive på målet på huset her. Og hvis jeg går her på tape measure, så kan jeg for eksempel her gå på dimensions. Og så kan jeg trekke ut linje. Da får jeg fram målet på huset. Dette her er veldig kjekt i forhold til å lage en arbeidstegning. Trekker den her. 4 meter. Kan jeg få høyden. Så lett det der. Så. Da har jeg laget en hus med faste mål og som kan også brukes som en arbeidstegning. Supert, da er det bare å prøve.